Din lokale Eika Bank både rådgiver og trofast følgesvenn. Vi en solid partner som gir deg trygghet. Vi der du bor. Vi skaper vekst og utvikling for deg og ditt lokalsamfunn. Vi gir deg individuelle råd og tilbyr de beste løsningene. Fordi vi kjenner deg, vet hva du vil og hva du trenger. Hos oss du mer enn et kontonummer. Vi ser hele deg. Våre rådgivere finnes ikke bare I nettskyen. Vi setter oss ned ved bordet for å lytte, bli bedre kjent, få tillit og innsikt. Uansett hvem du tar vi avgjørelsene raskt og lokalt. Derfor har vi også de mest fornøyde kundene. Eika alliansen for selvstendige lokalbanker. 1 million kunder har valgt oss. Vi har ett felles mål, å være banken ved din side.